Da er vi her på Lyngkollen igjen. Hva er det som skal skje nå, Tor Egil? Nå har vi oppdaget en 1000 kubikker. Det er så typisk. Det er jævlig gøy helt til dit. Herregud, hvor lett! Vi gjorde det ikke bare sånn en gang. Så det gleder vi oss til. Så her er det bare å henge med. Breie ut det sporet her, for det er noen av de her hyttebeboerne som sier at det er så vanskelig å komme seg ned den bakken, fordi at du får ikke ploga. Så det er det Tor Egil begynner med nå. Skal vi prøve å breie ut sporet her. Prøv å hjelpe til å tråkke det sporet så skuteren kommer seg litt lenger nedi. Skal vi prøve med sporsetteren etterpå. Perfect landing. Det var jævlig artig! Kjempegøy! Se Ingrid, det har gravd seg litt ned i rykkene. Et forsøk. Ja. Det er så typisk. Det er jævlig gøy helt til dit. Akkurat ja, det er såpass dypt, ja. Akkurat nå plages vi litt, ass. De skulle lage skiløype, det ble et hull. Det er en klassisk dyrefell i stedet for en kvers i...
forsøk, eller? Vi trenger... Hæ? Jeg tror jeg vil legge den oppi. Legge den inn i bagasjelokket, så jeg har plass her. Men det lar seg gjøre. Den tenker bare den dyktes ned mer ved siden av spaden og sånt. Jeg lurer på om vi kommer til å trenge fortsatt å fjerne litt av kanten foran der. Ja, nå kan vi i hvert fall se om vi klarer å få den løs herfra, da. Jeg tror kanskje vi skal gjøre et forsøk av noe, Andrea. Ja. Vet du da? Prøv å kjøre noe sånn. Der kan vi nok få ganske bra tak. Ja. Så da er det i hvert fall å ha full gass. Skal du prøve, eller skal jeg prøve? Ja. Fy faen, det var litt arbeid. Gå varm, eller? Nå er det kald. Er hjelmen kald? Ørene er kald? Hendene er kald? Tør jeg ikke kjøre oss fast, da? Takk, jeg skal ikke komme noen flere forslag, og du skal kjøre igjen. Herregud, hvor lett! Gjorde det ikke bare sånn med den der?